Velkommen til denne webcasten for Ekstra Investor. Mitt navn er Carl-Johan Molnes. Jeg er analysesjef i Norne Securities. I dag vil dere få et kindereggtilbud. Det er tre ting i ett. Det er egenkapitalbevis og to bonusbevis. Og hva er da bedre enn at vi sitter i tre like stoler som er designet egget av Arne Jacobsen, den kjente nordiske designeren, møbeldesigneren. Og dermed så har jo da Sparebanken Vest signalisert at de har ambisjoner utover det å bare være en lokalbank for Hordaland. Med meg her i dag så har vi CFO Frank Johannessen fra Sparebanken Vest og CEO Jan-Erik Kjerpeset. Jan-Erik vil holde en kort introduksjon her, og så vil vi veldig raskt etter det på de 10 minuttene gå over til Q&A på spørsmål som vi har fått innsendt, og så vil vi prøve å ha en dialog her, og vi skal være ferdig innen en time. Vær så god, Jan-Erik. Da hvis lysbildene er med oss, så skal jeg starte med å presentere litt Sparebanken Vest og litt det vi står for og strategien til banken knyttet til den store transaksjonen som vi nå skal plassere i markedet på ca. 2,5 milliard kroner. Der vi har vært på roadshow i ledelsen i både inn- og utland i slutten av september. Analytikerne i syndikatet har vært på et roadshow i midten av oktober. Og så har vi nettopp avsluttet et 10-dagers roadshow i inn- og utland knyttet til denne transaksjonen. Sparebanken Vest er jo en bank som har fotfeste på Vestlandet. Vi har vært veldig disiplinerte både i forhold til utlånsboken vår når det gjelder risiko, og ikke minst når det gjelder geografi over tid. Så vi har ikke filial i Oslo, vi har ikke ekspandert utover disse tre fylkene. Når det gjelder kjernevirksomheten vår, vi har bare 6,5% av utlånet utenfor Hordaland, Sogn og Fjordane og Rogaland. Og det er hovedsakelig kunder som har fulgt oss ut når de har flyttet, og derfor så har vi bare en andel på 6,5% utenfor disse tre fylkene. Vi har en veldig god kontorstruktur. Selv om den er over halvert på 5 år, så har vi 33 kontor i denne regionen. Vi er Norges nest eldste bank og har vært børsnotert med egenkapitalbevis siden 1995. En viktig del av historien på hvorfor vi nå ønsker å øke marketcappen er jo at Sparebanken Vest var den eneste av de større sparebanken eller banken i Norge som klarte seg på midten av 90-tallet uten statlig hjelp i bankkrisen. Og det som skjedde når staten da gikk inn med midler i de norske bankene, var jo at staten solgte seg ut, for eksempel i sparebanksektoren og gjennom grunnfondsbevis i etterkant. Og da fikk de som måtte ha hjelp, fikk da en større market cap og en større likviditet egentlig, som en effekt av at de ikke klarte seg på midten av 90-tallet. Sparebanken Vest klarte seg, hentet likevel litt kapital for å ha egenkapitalbeviset hvis den skulle trenge det senere. Hentet 250 millioner i 95 og hadde lenge bare 250 millioner i egenkapitalbeviskapital etter 95 da. Vi er en bank som skiller seg litt fra de andre regionsparebankene i Norge. Vi er veldig opptatt av å bygge ned kompleksitet. Vi tror kompleksitet driver opp kostnadene og tar ned tempoet i forhold til time to market. Så vi har primært 5 forretningsområder som vi skal komme inn på, som vi er veldig opptatt av å gjøre godt, der vi tror vi kan være blant de meste i markedet. Vi har ikke regnskapstjenester, vi driver ikke med private equity-investeringer i fintech. Vi har ikke noen stor alliansestrategi som er kompliserende. Vi har ikke egen posisjoner på valuta og rente. Så vi har en oversiktlig og lite kompleks forretningsmodell, og det tror jeg nok er grunnlaget for at vi er blant de aller beste norske bankene nå på egenkapitalavkastning. Så har vi en konservativ lånebok. Sparebank 1 Markets og Pål Ringholm har vel kåret oss i 3 kvartal på rad nå til å ha Norges beste lånebok blant over 100 norske banker. Det er vi veldig stolt over. Det er målrettet jobbing over tid, og det har jo også gitt seg utslag i veldig lave tap i ca. 3,5 år. Og så har vi hatt en veldig sterk egenkapitalavkastning de siste årene, og det skal jeg også komme tilbake igjen til i presentasjonen. Hvis vi ser på forretningsområdene, så har vi 5 forretningsområder. Vi har en bedriftsmarkedsutlånsbok på 27%. Vi har en retail
utlånsbok på 73%, der hovedsaken er boliglån. 97% av utlånene våre på personmarkedet er boliglån, og 94% av de utlånene er innenfor 70% av boligens verdi. Så en konservativ utlånsbok og en godt diversifisert utlånsbok også på bedriftsmarkedet. Særlig offshore-biten har vi vært mindre vekta i enn andre banker, og det har også gitt seg utslag i lave tap. Frende Forsikring er det tredje området. Vi er i 40% i sammen med rekke andre sparebanker i Frende Forsikring. Vi er i 40, de andre er de resterende 60. Frende er viktig for oss på tre områder. Vi har en god egenkapitalavkastning der. Resultatene der er gode, 21% så langt i år. Vi har gode provisjonsinntekter, som er rundt 100 millioner kroner på salg av forsikring. Og så har vi et forsikringsselskap som vi kun har bokført til 500 millioner. Men hvis vi hadde lagt multiplene til grunn i denne fremtidtransaksjonen der DNB og Sparebank 1 Forsikring fusjonerer, så ville Frende vært verdt 4,5 milliarder eksempelvis, og 40% av det er jo betydelig mer enn 500 millioner. Eiendomsmegler Vest er viktig for oss i forhold til å få personmarkedskunder. Vi har 130 årsverk der som jobber med eiendomsmegling. Det er 100% eid. Og så har vi Brage Finans, som er et litt yngre selskap enn Frende Forsikring, der vi har en egenkapitalavkastning i tredje kvartal, for eksempel, på 10,3. Et selskap som fortsatt er i vekst, men som vi er ganske sikre på vi også kommer til å ha veldig stor glede av inntjeningsmessig i årene som kommer. Så dette er vår virksomhet. Lite komplekst. Det opplever vi når vi også er ute og presenterer banken, at det blir lagt merke til og preferert en oversiktlig forretningsmodell, og en modell som ikke tar opp i seg alt som vi kanskje ikke har like god forutsetning for å være veldig god på. Litt mer om utlånsboken. Her ser dere litt av den fordelingen som jeg var inne på i stad. Stor andel personmarkedslån, stor andel av utlånene er ikke i forbruksfinansiering eller andre ting. 97% er med pant i bolig, og som dere ser også oppe i høyre hjørne her, så er kun 6,5% av utlånene våre utenfor disse tre fylkene, noe som vi mener er med å dra ned risiko. Både meg og Frank har vært hele karrieren i bank og finans, og vet hva kirketårnsprinsippet betyr. Det betyr at du har oftest lavest risiko i det nedslagsfeltet du har god kjennskap til. Egenkapitalavkastningen vår har vært veldig god, i hvert fall hvis du hensyntar også at vi har en veldig konservativ lånebok, så har vi vært den banken i Norge som har hatt den beste egenkapitalavkastningen de siste 4 årene, fra 15 til 18. PR9 er DNB, som har også er på samme nivå, eller så har vi tatt med de største norske sparebankene i den øverste delen av denne foilen her, og der ser dere at Sparebanken Vest har prestert meget godt, og egenkapitalavkastning er jo kanskje hovedkarakteren i det å drive god bank. Tar vi en litt lengre periode, så har vi en egenkapitalavkastning tilbake fra 2012 til tredje kvartal i år, som er i snitt 12,6, som også er veldig bra. Og i tredje kvartal så leverte vi 12,7, og nest beste norske bank var vel på 11,7. Så vi har også en veldig bra progresjon i prestasjonene våre på egenkapitalavkastning, og leverte et veldig godt tredje kvartal også. Så til denne transaksjonen. Hvis vi ser på Sparebanken Vest i dag, så er jo det sånn at vi er handlet på prisbok 1, mens de tre bankene som vi sammenligner oss med, SR-Bank, Midt-Norge og Nord-Norge, de handles på mellom prisbok 1,15 og 1,2. Og hele formålet med denne transaksjonen er ikke at Sparebanken Vest trenger mer egenkapital. Vi er godt kapitalisert. Vi vil ha 15 milliarder i egenkapital etter denne transaksjonen, og vi vil ha 15 milliarder i egenkapital før transaksjonen, som dere ser her, basert på 2018-tall. Men det vi ønsker, det er å sikre oss at vi har en market cap og en likviditet som er i paritet med Nord-Norge, som har vært referansebanken i det arbeidet styret har gjort her. Og vi derfor så tar 2,4 milliarder av grunnfondskapitalen. Det er litt mer i dag fordi at vi har en større bok nå enn vi hadde ved årsskiftet, men hvis du tar årsskiftet så er det 2,4 milliarder. Løfter det ut i en stiftelse som får ca. 47 millioner egenkapitalbevis, og tanken er da at hvis markedsforholdene nå er gode, etter den positive feedbacken vi har fått på roadshowene vi har hatt, så skal denne stiftelsen selge stort sett alle egenkapitalbevisene de er i besittelse av. Det gjør at vi øker marketcappen hvis vi legger prisbok 1 til grunn, fra 3,1 til 5,5 milliarder. Enda litt mer gitt at boken har økt gjennom året. Jeg så at marketcappen i går var ca. 6 milliarder da.
Og det vil vesentlig bedre likviditeten vår og vesentlig øke marketcapen vår fra børs. Og eierbrøken går da fra 22,5 til 40% for egenkapitalbeviseierens andel av egenkapitalen i banken. Og avveiningen i styret i denne saken har vært å passe på at vi er paritet med regionsparbankene når det gjelder likviditet og marketcap, samtidig sikre at vi har en så stor andel grunnfondskapital igjen at vi kan ha kundeutbytte på lang sikt. Vi er nok den største banken i Norge som er i posisjon til å ha kundeutbytte, og det skal jeg komme litt tilbake igjen til etter denne sliden. Vi tror det er veldig attraktivt for investor. Men som en del av nedsalget så jobber vi ikke bare mot institusjonelle investorer. Vi gjør også en retail-transaksjon i dette nedsalget, som gjør at vi har satt av inntil 20% av volumet nedsalget til retail, eller til personkunder da. Og dette gjør vi fordi at vi ønsker å få mange personkunder inn på eiersiden, men vi ønsker også, og vet også at det vil være med å bidra til likviditet over tid. Så derfor så vil vi også insentivere den delen av transaksjonen som handler om retail-segmentet, der vi har sagt at du kan kjøpe for inntil 500 000 i egenkapitalbevis, og per 20 egenkapitalbevis så får du få ett bonusbevis etter 12 måneder, og ett nytt bonusbevis etter 24 måneder, som implisitt gir en rabatt på 10% hvis du sitter på egenkapitalbevis i denne perioden. Vi er som sagt den største banken, tror vi, som er i posisjon til å kunne lansere kundeutbytte. Det tror vi er utrolig attraktivt for investor. Det som kundeutbytte egentlig betyr i praksis, det er at du har to eierklasser i en bedrift. Den ene eierklassen bruker sin andel av overskuddet til å øke kundelojaliteten i kundemassen til glede for begge eierne i etterkant. Så grunnfondskapitalens andel av overskuddet vil i vesentlig grad fremover gå til kundeutbytte, noe som vil bygge kundelojalitet og kanskje også ta bort litt av marginpresset. Og i praksis så betyr dette at en familie med inntil 4 millioner i lån og inntil 4 millioner i innskudd kan tjene opp kundeutbytte, gitt at de er kunde gjennom året. Så kundeutbytte som vi vil betale ut for 2019 i 2020 vil være på mellom 100 og 16 000 kroner. En kunde som har for eksempel 4 millioner eller mer i lån i løpet av et år, og 1 million i innskudd kanskje gjennom året, vil få 10 000 kroner i kundeutbytte for 2019 utbetalt i 2020, når generalforsamlingen har foretatt årsoppgjørsdisposisjonene. Så vi tror dette er et veldig interessant verktøy i forhold til å også sikre veldig god egenkapitalavkastning fremover, og vi opplever at investorene som vi møter er veldig opptatt av denne balansegangen mellom egenkapitalbeviskapital og grunnfondskapital for å sikre både likviditet, men også å være i posisjon til å kunne dele ut kundeutbytte i det lange løpet. Noen andre elementer rundt banken som gjør at vi leverer en god egenkapitalavkastning nå. Kostnadssiden i banken tror jeg vi er en av de aller beste bankene på, kanskje i Europa. Vi har lavere kostnader i 2018 enn vi hadde i 2012, som dere ser her. Samtidig har vi investert i fremtiden. Vi har 15% større investering i IT enn vi hadde tidligere, og så har vi 13% lavere kostnader i 18 enn vi hadde i 12 på alle andre kostnader, og det til tross for prisstigning og økt lønnsvekst. Vi ser det samme bildet så langt i år. Vi har tøffe kostnadsmål. Vi har sagt at vi skal levere lav eller flat kostnadsutvikling, ex-Bulla Bank, gjennom 2019 også. Vi er godt i rute til det, og i tredje kvartal så leverte vi en cost-income på 36%. Som er, tror jeg, meget bra i benchmark-sammenheng. Og vi har investert i fremtiden. Vi har vært over tid, helt siden 2016, den banken i Google Play og App Store som har hatt den beste ratingen på mobilbanken av alle norske banker. Det ser dere til høyre i dette bildet. Og for en retailbank er dette ekstremt viktig, fordi at vi ser jo at antall pålogginger i mobilbanken er 5 ganger høyere nå enn på nettbanken, og nettbanken er på vei ned, og mobilbanken bare vokser videre. Så mobilbank i norsk bankkontekst er ekstremt viktig nå, og derfor så er vi veldig godt fornøyd med at vi har klart å opprettholde Norges beste brukeropplevelse i bankmarkedet når det gjelder mobile banktjenester.
Denne posisjonen over tid har gjort at styret i Sparebanken Vest har diskutert hvordan kan vi utnytte denne posisjonen i et nasjonalt perspektiv. Vi derfor har styret for litt over et år siden besluttet at vi var første bank i Norge som skal utvikle første mobile-only-banktilbud i Norge med boliglån, og det er Buller Bank. Buller Bank har hatt testkunder siden mai, og vi lanserte Buller Bank i markedet for akkurat to uker siden nå, og det ser veldig bra ut. I går hadde vi 195 millioner i utlån til bolig allerede, og vil ikke overraske meg om vi i dag passerer 200 millioner. Så mottakelsen og interessen rundt Buller Bank har vært veldig stor. Dette er en bank som skal være veldig innovativ på brukeropplevelse, i tillegg ha et av markedets beste og mest attraktive boliglånspriser. Vi har sagt at vi skal være blant topp 5 til enhver tid, og vi justerer også renten etter hvert som kunden betaler ned på lån automatisk, og har veldig mange andre funksjonaliteter som er veldig spennende i Buller Bank. Og det blir kun boliglån innenfor 75% av boligens verdi her. Vi ønsker ikke å ta stor risiko på denne satsingen. Og det andre grunnen til det er at vi skal finansiere disse boliglånene i det som heter cover bonds, altså boligkredittselskapet vårt, og da må det også være innenfor 75%, og det er fundamentet for å kunne være veldig konkurransedyktig. Kapitalmessig så skjer det også veldig mye i banksektoren på tampen av dette året. For de som følger bank og er investert i bank, så bør de få med seg dette bildet. Finansdepartementet har foreslått å implementere nå CRD4, EU-reglene på kapitaldekning. De har de for så vidt ikke noe valg på, det er de nødt til å gjøre innen utgangen av året. Det har de ventet veldig lenge med. Det er over 10 år siden vi investerte i IRB-modeller for å styre kapitaldekningen vår. Nå får vi endelig tatt i bruk fra 1.1.2020. For oss medfører det at vi får en effekt på kapitaldekningen knyttet til bortfall av det som heter Basel 1-gulvet. Så får vi SMB-rabatt, som også er en del av EU-reguleringen. Det gjør at vår kapitaldekning ved utgangen av året vil øke til 17%. Så gjør jo myndighetene det de kan for å hindre at bankene skal bli overkapitalisert. Derfor så er forslaget fra departementet å øke systemrisikobufferen til 4,5 fra 3, den røde søylen her. Og så er det besluttet å øke motsyklisk buffer fra 2 til 2,5, som i sum gjør at vårt krav, da, vil, hvis dette blir vedtatt, noe som har vært på høring, vil vårt kapitalkrav være 15,7, sammenlignet med 17 besluttende året. Det betyr at banken er godt posisjonert kapitalmessig. Det kanskje mest interessante med dette er jo at konkurransekraften mellom banker vil endre seg litt. De utenlandske bankene vil få gulv på risikovektet som de ikke tidligere har hatt, som gjør at de vil gå fra sånn 12-13 til 20% risikovekter på boliglån eksempelvis. Og så vil vi få bruke IRB-modellene. Det betyr at vi går fra 40 til rundt 22. Så konkurransekraften vår, endelig får vi bruke IRB-modellene våre, og konkurransekraften vår kommer gunstig ut av dette, i tillegg til at vi har gått posisjonert absolutt når det gjelder nivå. Så for å oppsummere med et siste lysbilde, Sparebanken Vest sin story i kapitalmarkedet fremover, så er jo vi trygg på at vi skal klare å holde også en veldig god kostnadsutvikling videre. Hvis vi ser på andre banker nå, så ser vi at en gjerne har betydelig kostnadsutvikling de siste 12 måneder. Vi skal klare å ha en veldig god benchmark, tror vi, på kostnadsutvikling og så videre. Vi har en sterk markedsposisjon. Den blir enda sterkere med kundeutbytte. Det er vi ganske trygge på. Tilbakemeldingen etter lanseringen av dette i begynnelsen av september har vært formidable på den positive siden. Det største asset i Sparebanken Vest er kanskje den kulturen vi har bygd over tid, der vi har investert veldig mye lederskap for å øke prestasjonskulturen og bygge en prestasjonskultur. Det er bakgrunnen for at vi har en god kostnadsutvikling, det er bakgrunnen for at vi har en god kreditkultur, det er bakgrunnen for at vi har et økosystem på 150 årsverk av 700 i morbanken, som bare jobber med innovasjon og utvikling av digitale flate. Det er det som gjør at vi er i posisjon til å kunne lansere Buller Bank. Vi har en sterk bærekraftsfokus. I Swedbank sin siste undersøkelse så er vi den banken i Norge med nest høyest skår. Vi har en konservativ lånebok som analytikerne anerkjenner, blant annet Sparebanken Markets, da, som jeg har nevnt tidligere. Og vi har ambisjoner om å kombinere lav risiko med veldig attraktiv egenkapitalavkastning videre, minimum 12%. Og vi har også et relativt mål om å være blant de to beste sparebankene i Norge på egenkapitalavkastning over tid. Noe vi har vært de siste 4,5 årene, og noe vi skal jobbe steinhardt for også i årene som kommer. Det var det jeg hadde tenkt å si innledningsvis. Ja. Så her kommer en sentralt bilde for forståelsen av
relative prisingen av egenkapitalbevisene. Den sliden skal komme opp ganske snart. Der, ja. Dette her viser et ekorn som er på vei ned fra greina etter å samle utbytter. Og det vi ser av denne her er at det er en klar logisk sammenheng mellom egenkapitalavkastning og pris i forhold til bokført verdi på alle egenkapitalbevisene. Vi ser at de største selskapene, de er oppe helt ytterst på greina oppe til høyre. Og vi har ikke lov til å vise hvor Sparebanken Vest ligger, men konsensusestimatene, altså våre estimater har ikke lov å vise, men konsensusestimatene ligger på rundt prisbok 1 og en egenkapitalavkastning på mellom 12-13%, rundt 12,5%. Og det betyr at det her er et potensial da oppe på en 15% opp til de sammenlignbare bankene. Så det er vi tilbake til Kinderegget. De tre tingene man får ved å kjøpe og delta i denne emisjonen er altså da en potensiell prisstigning opp til de andre sammenlignbare bankene, pluss to ekstra bonusbevis. Da. Slik at dette her, selv om at ekstra investor, som har mange tradere, synes dette her er litt kjedelig, så er det helt sikkert at det er veldig mange som er dette her en investering, så er det nesten umulig å slå med innskudd på noen bankkonti som er noenlunde trygg. Så dette her er noe å tenke på i julegave for besteforeldre og for foreldre, og jeg tror ikke man får tryggere gaver enn dette her som med lengre varighet i alle fall enn det her. Så studer denne grafen og send spørsmål til våre analytikere om det som dere lurer på. Og så går vi over til spørsmålene som vi har fått inn da, tilsendt på e-post fra investorer. Og da begynner vi med det som er mest sentralt for banker, det er utlånsvekst. Så hva slags utlånsvekst ser dere for dere, og hvordan er utlånsveksten i forhold til resten av markedet i Norge? Hvem vil svare på det av dere? Jeg kan ta den. Det vi har sett over tid, det har vært at utlånsveksten på Vestlandet på personmarkedet har vært litt mindre enn landsgjennomsnittet, men vi har lagt på landsgjennomsnittet, så sånn sett så har vi de siste par årene tatt litt markedsandeler. Vi tror nok at utlånsveksten vil avta litt i markedet nå, fordi, i hvert fall på personmarkedet, fordi at en forventer en økt rentekurve. Men vi tror at vi skal klare oss veldig bra også i den konkurransen. Kapitaldekningsreglene gjør at en rekke banker, for eksempel standardbankene, kanskje vil ha litt mindre vekstappetitt. Vi tror også at de nordiske med de nye gulvene på risikovekter vil ha litt mindre vekstappetitt. Så det tror jeg taler i vår favør. På bedriftsmarkedet så har vi en veldig god utlånsvekst i regionen. Vi har en veldig god utlånsvekst i banken. Vi har en engasjementsvekst på 13% hittil i år, og den ønsker vi faktisk å ta ned til 10% for året. Og det betyr at vi kan være ganske selektive på risiko først og fremst, men også på margin i de engasjementene vi onboarder. Så jeg opplever at vi er en veldig positiv posisjon. Vi har en veldig sterk posisjon i regionen vår, og kommer til å kunne få en attraktiv vekst videre. Det er en som lurer på om boligprisen på Vestlandet, det har beveget seg annerledes enn i Oslo. Har dette noe å si for nedsidebeskyttelsen ved å kjøpe en kapitalbevis i Sparebanken Vest? Jeg kan svare kjapt på det også. Hvis vi ser på prisutviklingen på boliger i Bergen og Stavanger siden 2016, så har det omtrent vært flat prisutvikling. Og vi ser jo da at fallhøyden kanskje er en god del mindre enn det vi ser i Oslo, som har hatt et annet forløp. Og vi opplever at fallhøyden i sammenlignet med 2016 er vesentlig lavere i lys av at både Stavanger og Bergen, men også resten av regionen, har hatt flat utvikling siden 2016. Så vi opplever i hvert fall i våre tester at det er en veldig moderat risiko på boliglånsporteføljen vår. Og vi har som sagt 94% innenfor 70% av boligens verdi, og det er konservativt. Og det betyr at vi er ganske trygge på utlånsboken vår på personmarkedet. Ja. Hvor store er lån til offshore-selskap i Sparebanken Vest? Nei, vi har en eksponering innenfor for offshore-sektoren på ca. 1,3 milliarder kroner. Og det er betydelig lavere enn det vi ser våre konkurrenter har i vårt eget markedsområde. Og det er en veldig diversifisert og god portefølje hvor hovedsak den betjenes som forutsatt. Der er mislighold på et mindre engasjement, men ellers betjenes den som på tilfredsstillende måte. Ja. En hører jo av og til at det står et halvt norsk oljefond i norske banker til null rente. Dette er jo foreldre som ikke vil flytte pengene sine. Så er det noen konkurranse på innskudd, eller kan man gi alle null i rente og alle helt fornøyd? Absolutt, det er konkurranse på innskuddssiden, og det ser vi. Har vi sett den senere tiden opp mot alternative spareprodukter, så er det konkurranse på innskudd, og det er også konkurranse mot en del andre banker. Og det vi har sett de siste årene,
Det er jo det at en del av disse forbruksbankene har vært i posisjon til å kunne tilby da bedre rentebetingelser enn da flere av de andre norske bankene. Så utvilsomt så er det konkurranse på innskuddssiden i det norske bankmarkedet. Og kan man legge til at det er faktisk sånn at i en lang periode har norske banker finansiert seg billigere i cover bonds enn det en har hatt av margin på innskuddene, og forteller jo litt om hvilke konkurranser det har vært på innskudd egentlig. Så den gamle generasjonen er ferdig med å dø ut. Nullrenteinnskuddene blir borte. Arvingene svir av rast nå. Ok, Bulderbank, hva er dette for noe? Hvorfor gjør dere dette her nå? Altså, vi tror jo at den tiden vi er inne i nå når det gjelder digitalisering er formidabel. Vi tror jo at bank kommer ikke til å være det samme 5 år frem i tid. Vi tror vi har en veldig god forretningsmodell i Sparebank Invest, men så har vi lykkes med å bygge et økosystem i Sparebank Invest som har 150 årsverk som har lykkes i å utvikle de aller beste digitale brukeropplevelsene i markedet. Bearing Point forrige onsdag la jo fram en analyse av de 75 største norske selskapene når det gjaldt digital brukeropplevelse, og kårte faktisk Sparebank Invest til å være helt på topp av alle norske selskap når det gjelder digital brukeropplevelse. Foran NRK, foran Finn, foran DNB og veldig mange andre selskap. Det er en stor anerkjennelse for det vi har gjort de siste årene, og styret har jo sett på hvordan kan vi ta den plattformen ut i et nasjonalt marked uten å ta unødig høy risiko. Så det vi har utviklet er jo den første mobile-only banktilbud i Norge med boliglån, innenfor en veldig begrenset nedsiderisiko for investor. Vi har brukt 50 millioner kroner på dette. Vi har en run rate på kostnadssiden på Bulderbank på mellom 5 og 6 millioner i måneden. Så hvis ikke vi skulle få til dette, så er nedsiderisikoen liten. Det betyr at den eksisterende forretningsmodellen står veldig sterkt. Hvis vi skulle lykkes med dette, så er det en veldig interessant oppside for investorene våre. Og grunnen til at vi kan gjøre dette er et økosystem på IT som er unikt i Norge. Det er fordi at vi kan gjøre dette med lave marginalkostnader på banken. Det er fordi at vi har et cover bond-selskap som gjør at vi kan ha en rimelig funding til dette selskapet. Og så har vi en IRB-godkjenning i bunn, som gjør at vi har moderate risikovekter og kapital bak boliglånene, som gjør at vi kan være blant de 5 beste når det gjelder boliglånsrente med Bulderbank i markedet. Til enhver tid er ambisjonen vår. Ambisjonen vår er at vi også minimum skal være 10 punkter under Skandiabanken eller S-banken på alle LTV, altså finansieringsgradsnivåene. Og kombinere dette med det vi har sett på fintech-siden, som er Starling Bank, Monzo Bank, som har lykkes veldig godt med å lage veldig ok brukeropplevelser, først og fremst for betalingsformidling. Så vi skal kombinere en veldig god brukeropplevelse med å være blant en av de aller mest attraktive markedene når det gjelder boliglånsprising. Og ta et eksempel på det første, så var vi, når vi lanserte Bulderbank, den første banken i Norge som lanserer abonnementshåndtering i mobilbanken. Det betyr at du kan avslutte treningsabonnementet ditt, eller Spotify, eller Netflix i Bulderbank-appen. Og det er ett eksempel på ting som vi ser i dybdeintervju med kundene våre, er etterspurt, og som vi er først i markedet med. Så denne kombinasjonen tror vi er spesiell for oss, og derfor så tror vi at vi skal kunne levere en veldig spennende avkastning i Bulderbank, gitt at vi lykkes, og så lykkes vi ikke, så vil ikke det vesentlig ødelegge resultatene til banken. Det har vært et viktig perspektiv. Så dette tilbudet går primært da til kunder der du har takster på husene, altså der, i det nettverket der, nær byer og store tettsteder hvor det er takster blir automatisk oppdatert. Ja, og kunden trenger, altså dette skal jo være Norges mest sømløse boliglånsreise, så kunden trenger ikke å ha takst. Banken i dag og alle norske banker bruker noe som heter eiendomsverdi for å estimere verdien på boligen. Slik at i dag så har vi en perfekt infrastruktur for å lansere Bulderbank. Vi har gjeldsregister, vi har eiendomsverdi som gir boligverdi på alle boliger i Norge til norske banker. Vi har bank-ID, vi henter lønn fra Altinn og så videre. Så vi har alle dataene vi trenger til å kunne gjøre en automatisk vurdering av lånesøknader innenfor 75% av takst. Og så er det riktig som du sier, eiendomsverdi er ganske konservativ i grisgrendte strøk, og de vil nok oppleve at de får en litt lavere verdi på boligen enn det de liker. Og så tilfelle, hvis de skal bli kunde i Bulderbank, så må de ha en takst som da indikerer at boligen har en høyere verdi enn det som eiendomsverdi sier. Så først og fremst kommer dette nok til å være i hvert fall fullautomatisert en tjeneste for folk i urbane strøk, der det er eiendomsverdi nok gir litt høyere verdi på boligen. Så boliglån og abonnementstjenester først. Hvilke andre typer produkter er det dere vurderer nå etterpå nå for Bulderbank?
Bulder Bank, vi starter nå med boliglån. Det er det aller viktigste for oss å gi en helt annen opplevelse for kunden når det gjelder boliglån. Har kunden 60% finansiering, så skal han selv kunne innvilge seg et nytt lån hvis han ønsker å kjøpe en ny bil eller pusse opp kjøkkenet. Vi skal være veldig gode på transaksjonshåndtering, innsikt i hva forbruket ditt går til, alt som disse fintechene er gode på. Og så vil vi Bulder Bank involvere kunden i hva som kommer videre. Er det forsikringsprodukter, er det spareprodukter, er det andre produkter kunden i Bulder Bank ønsker, så blir det prioritert i den videre utviklingen. Så det vi har sagt er betalingsformidling, kort, kontoer, abonnementshåndtering, fakturascanner, alt det som hører med til en innovativ bank på betalingsformidlingsområdet, og så boliglån er det vi starter med, og så skal vi videreutvikle dette etter hvert. Ja. Så er det noen spørsmål angående IT-struktur. De fleste banken har jo gamle kjernesystemer, så kommer da mobile systemer utenpå, men dere har ikke noe problem med å integrere de nye, moderne tjenester med gammel infrastruktur. Det er ikke noe problem i IT-strukturen deres. Nei, vi har Evry i bunn og kjøper deres kjernesystem. På toppen av det så har vi tatt ansvar for utviklingen av det som er brukergrensesnittet mot kundene. Vi har vært veldig opptatt over tid. Selvfølgelig en bank kompleks på IT-siden, men hvis du sammenligner oss med det som Nordea holder på med på kjernebanksiden, eller det som andre aktører holder på med, så er vi en lite kompleks bank. Det gjør at vi kan være raskere, vi kan gjøre raskere utvikling enn andre aktører, og ikke urolig for det bildet vi har når det gjelder kjerneleveranse, eller det toppløyere som vi har på toppen, er vårt utgangspunkt. Og vi er ganske trygge på at vi skal konkurrere med de aller beste også videre, fordi at vi har lavere kompleksitet. Ja. Så er det noen i Norge som til og med er opptatt av kostnader. Hvilken utvikling forutser dere i kostnadsprosentenheten? Ja, nå har vi hatt flate nominelle kostnader siden 2012, også for de tre første kvartalene inneværende år. Det betyr det at vi har jo tatt de lavest hengende fruktene, da. Men vi legger jo opp til at vi skal ha ganske streng kostnadsdisciplin også fremover. Vi kan ikke love at vi har flat kostnadsutvikling i de neste årene, men at vi er godt innenfor pris- og kostnadsveksten, det vil nok være tilfellet. Ja. Så litt på andre områder. Hva gjør Sparebanken Vest innen forbrukslån? Altså, vi har vært veldig tydelige på, egentlig litt på samme måten som vi var ganske disiplinerte i forhold til offshore, så har vi også vært veldig disiplinerte i forhold til forbrukslån. Vi tror ikke at vi tror det blir veldig krevende fremover. Når vi ser litt av det som skjer nå når vi får totaloversikt av hva kunder har av gjeld i dette nye gjeldsregisteret, så er vi ganske trygge på at her kommer det tap, og vi har vært konservative på dette området, samtidig som gode kunder i Sparebanken Vest har fått både mindre forbrukskreditter og kreditkort med god ramme, så er det ikke noe vi markedsfører aktivt eller opptatt av å øke vektingen vår på. Ja. Har Sparebanken Vest fondsforvaltningsselskap? Nei, vi har ikke fondsforvaltningsselskap. Vi kjøper jo da fondsprodukter fra andre fondsforvaltningsselskaper og distribuerer det til våre kunder. Og vi har heller ingen planer om å kjøpe opp. Ingen som banker på døra og vil selge, tenker dere? Det er noen som banker på døren, men det skal de få lov til. Men vi har ingen umiddelbare planer om å gjøre endringer i den strategien som vi har valgt på det området. Ikke i dag altså? Ikke fremover heller. Vi har jo hatt kontinuerlig fire her de siste 10 årene. Okay. Og dette handler jo litt om den strategien som vi innleder med. Altså, vi kan ikke se noen grunn til at vi skal eie det selv. Vi er opptatt av å fokusere på disse 5 forretningsområdene. Og vi tror jo litt sånn som Sjur Holsten sa i Bergens Tidende en gang, så han sa det ganske godt. Smør og leverpostein for tynt utover skiva, så smaker det kneip og alt til slutt. Og litt sånn nede i bank også. Det er veldig lett å tenke, veldig fristende, spesielt på IT-området for Sparebanken Vest nå. Så kommer det jo daglig initiativ der de ønsker at vi skal være med og investere på et eller annet. Da handler det om disiplin for ikke å ødelegge det vi har bygd opp. Ja. Og neste spørsmål går litt på det samme. Hvordan påvirkes regnskapet av aksjemarkedet? Med andre ord så spør han da om dere har aksjeporteføljer eller obligasjonsporteføljer som vil være påvirket av markedsuro, og som vil redusere resultater, dermed sannsynligvis utbytte for andre. Nei, så aksjeporteføljen er jo relativt begrenset. Vi har, som Jan-Erik har sagt innledningsvis, så er vi opptatt av de 5 forretningsområdene som vi har snakket om, og vi har en begrenset eksponering i aksjemarkedet som er historisk betinget, og som vi bygger ned over tid. Innenfor obligasjonsmarkedet så er vi naturlig nok eksponert. Vi må jo ha en likviditetsportefølje i driften vår, og der har vi 25 milliarder kroner av obligasjoner, som selvfølgelig da vil kunne påvirke regnskapet periodisk. Men det handler om. Altså, det handler om å bygge opp under bankdriften på den siden. Det handler ikke om å ta egne posisjoner utover det.
Så over på rundt denne transaksjonen. Da. Det skal jo være et styremøte en gang i fremtiden her, som vedtar alle detaljene. Og før vi vet hva det er som er vedtatt, så går jo ikke den å gå for mye i detalj. Men, for det skal jo vedtas, og man kan jo gjette, men det har jo ingen hensikt. Men for å prøve å ta svaret på de spørsmålene som det går an å svare på. Så når er det forventet at man nærmer seg målet om 50% utbyttegrad til egenkapitalbeviseierne? Vi har jo en strategi som handler om, og et mål som handler om 12% egenkapitalavkastning. Innenfor de 12% så er det sånn det lange perspektivet vårt at vi skal ha sånn 6% snittvekst i risikovekt av balanse, altså vekst på person- og bedriftsmarkedet. Så har vi denne Bullerbank på siden som kan påvirke, altså hvis vi lykkes veldig godt med dette, så er det veldig bra for investor, og da kan det godt hende at utbyttet blir litt lavere fremover, så Bullerbank Bank er litt avgjørende i det perspektivet, men det vi har sagt fremover er i hvert fall at vi i inneværende år skal i hvert fall klare det vi hadde i fjor, som var 2 kroner rett å gjøre, eller litt høyere, og så er vi opptatt av også å kunne absorbere Bullerbank innenfor bankens drift, og kapitalprognosen til banken ser bra ut. Vi kommer godt ut av de nye kapitaldekningsreglene, så at vi skal ha et attraktivt utbytte videre er ganske trygg på, men om det blir helt opp i 50% handler litt om vi lykkes på andre områder, men da vil det være veldig interessant for investorer, tror vi. Ja. Her er en som mener det at man investerer i egenkapitalbevis fordi man får høye utbytter, og han lurer på om det er at dere har hatt litt lavere utbytte enn de sammenlignbare bankene, at det er grunnen til at dere ligger litt under i prising på de sammenlignbare bankene. Jeg tror dere det stemmer, eller er det... Nei, det tror vi vel egentlig ikke stemmer. Det er klart at vi ser jo, der er ulike syn i investormassen vår i forhold til det med utbytte og kontra verdistigning på egenkapitalbevisene. Og vi har jo da i over tid egentlig levert ganske store kontantutbytter til egenkapitalbeviseierne, og så gjorde vi en endring her for et par år siden, basert på innspill vi fikk fra investormassen om at vi måtte ha en like utdelingsgrad til både samfunnskapital og til en eierandelskapital, altså det vil si til egenkapitalbeviseierne. Og så som Jan-Erik var inne på, så har vi en utbyttestrategi som sier vi skal levere inntil 50% av egenkapitalbeviseiernes andel av resultatet som kontantutbytte, og det føler vi er sånn i regnskjem med det de andre regionssparebankene også har. Jeg vil legge til at denne endringen vil nok mange ikke helt ha oppfattet i utbyttepolitikk, da, for vi delte jo nesten ut bare 15% av grunnfondets andel av overskudd i gaver, og så delte vi gjerne 80% av egenkapitalbeviseiernes andel av overskuddet i utbytte en periode. Derfor så var det veldig høyt utbytte på Sparebanken Vest. Feedbacken vi fikk var at det som da skjedde var ved at eierbrøken endrer seg litt fra år til annet. Sånn er det jo hvis en tar ut veldig mye utbytte, og den andre eieren ikke tar ut mye utbytte, så endrer eierbrøken seg. Ja, de største institusjonelle investorene var veldig opptatt av at de var opptatt av stabil eierbrøk og litt mindre utbytte over tid for å sikre seg at det ikke var en utvanning. Så det var egentlig en respons på, som Frank er inne på, direkte respons på tilbakemelding fra markedet. Og, nå er jo egentlig kanskje sånn utbyttepolitikken mellom sparebanker og forretningsbanker ikke veldig ulik for de største regionssparebankene. Dette er likt for SR-Bank og Nord-Norge og Midt-Norge. Alle har lyttet til investorene her og gjort justeringer, så der er vi på en måte i paritet med de andre. Og første gangen vi hadde den nye utbyttepolitikken var jo for resultatet for 2018, og derfor vil folk oppleve at utbyttet gikk litt ned. Men personlig tror jeg dette er veldig riktig i forhold til å passe på at egenkapitalbeviseierne får den verdiskapingen de skal ha over tid. Og flere investorer som vi møter sier jo også direkte til oss at behold pengene, vi får ikke 12% avkastning i noe annet sted, så vi vil egentlig ha mindre utbytte enn det de får i dag, fordi at de klarer ikke å replassere dette til jamfør 3. kvartal, der vi leverte 12,7% egenkapitalavkastning, så... Så de profesjonelle er veldig tydelige på at dette ikke er et entydig bilde. Da. Ja. Nei, det er mye spørsmål om det samme her, da, men det er klart her øker da eierbrøken fra 22% til rundt 40%, og det vil jo endre sammensetningen i kapitalstrukturen, men jeg tror ikke vi i dette forum her skal gå inn på alle detaljene med fordeler og ulemper med det, men det er den faktiske endringen som skjer. Mm. Ja. Og det som er viktig da, er at dette er helt verdinøytralt for eksisterende eiere. Ja. Det som er ganske attraktivt med den transaksjonen er også at de som kjøper egenkapitalbevis får fullt utbytte for 2019. Det er kanskje en viktig opplysning, og vi...
Vi tenker at den balansen som styret prøver å treffe her mellom likviditet og et sterkt grunnfond videre, slik at vi kan opprettholde kundeutbytte, som er veldig attraktivt for investorer, er liksom kanskje den riktige balansen 40-60, og det er også feedbacken vi får fra mange av de profesjonelle. Ja. Ja. De andre spørsmålene her er veldig detaljerte, så det tror jeg vi skal la ligge oss eller svare på det når vi vet alle detaljene når de kommer fram etter styremøtet. Så da har jeg mer sånn generelle spørsmål da. Det er jo til slutt da, det er jo jeg har jo fulgt utviklingen her nå i Sparebanken Vest, og i går hadde du bursdag, Jan-Erik, så jeg var oppe i dag tidlig klokka 6 og skrev til deg. Det er jo fantastisk det du har gjort med Sparebanken. Du har jo fått det til å gå fra å være en Opel Ascona med store verste regninger til å framstå som en Tesla i løpet av 5 år. Og det er jo en utrolig endring, og det begynte også med ganske store tap. Det var en 500 millioner kroners tap som lå der, så du måtte smøre utover på mange kvartal for å ikke skape alt for mye, stresse for mye folk. Så det er jo en stor endring, og du har brukt mye ledelseslitteratur på dette her, og does it make the boat go faster? Det er jo hovedprinsippet ditt da. Ja. Så og det er jo sånn med ledelseslitteratur at de fleste som tar i bruk dette her er jo allerede på kanten av stupet. Og når de tar i bruk dette her, så går det veldig galt. Men her har det tydeligvis vært god rom for økt fart, fordi at man har startet for et veldig lavt nivå. Har du noen kommentarer til dette her? Nei, altså, jeg har lyst til å si at det viktigste grunnen til at vi presterer veldig bra nå, det er den kulturelle kapitalen som vi har i Sparebanken Vest, og det vi har klart å få til de siste 5 årene. Du hører med til historien at jeg akkurat rakk dette møtet, for jeg kommer rett fra Solstrand, der alle lederne på nivå under konsernledelsen er på ledersamling, og jobber med gjennomslag og autoritet, som er tema denne gangen. Så dette er jeg veldig opptatt av. Jeg skal rett inn i en ny runde med fagfrokost da, som jeg kjører, der jeg treffer alle lederne i løpet av et kvartal på 6-7 morgener, der vi sitter 2 timer og diskuterer faglitteratur. Veldig praktisk opp mot hva vi gjør i eget lederskap for å bygge opp under en prestasjonskultur. Så dette har vært min viktigste prioritering helt siden jeg tok over på tampen av 2013. Det er å bygge en prestasjonskultur som hele tiden stiller seg dette spørsmålet til Ben Hunt Davies, OL-vinneren i Sydney da. Will it make the boat go faster? Hvis ikke svaret er ja på det, så skal vi kanskje ikke bruke tid på det. Så det er disiplin i forhold til å bruke tid på de riktige tingene. Være villig til å ta innover seg det du sier er det viktige. Det har vi jobbet veldig masse med. Bare for å ta et eksempel, vi har gjort en signifikant reise på IT-området i denne perioden. Sant? Og vi har ingen styringsgruppe, ingen mandater for IT-utviklingen i dag. I dag er det autonome team som lager en statusfoil hver 14. dag, og konsernledermøtet begynner med 1 time IT-status for alle de store viktige prosjektene, der prosjekteieren har 1 slide og forteller hva som har skjedd de siste 14 dagene. 3-5 minutter, vi bruker 1 time på dette, det første saken på agendaen i konsernledelsen. Den neste timen bruker vi på lederrefleksjon, der jeg spiller opp et tema som jeg mener vi må diskutere knyttet til lederskap, der vi står akkurat nå, og så går vi inn på alle de andre litt kjedeligere sakene på konsernagendaen, som da er beslutningssaker og drøftningssaker og sånt. Så det er liksom på en måte virkelig være disiplinert nok til å ta helt ut det du mener å kommunisere er viktig. Walk the talk har vi vært veldig opptatt av, og det er det som gjør at vi presterer godt nå, og det er derfor jeg er så trygg på at dette er ikke så lett å kopiere over natta. Vi har brukt 5 steinar år på å komme dit vi er nå, og nå er vi veldig godt posisjonert kapitalmessig, vi ligger veldig godt an kostnadsmessig, vi har et veldig spennende økosystem på IT som ingen kan kopiere over natta. Vi har kundeutbytte, det er den største banken i Norge, mener vi, som kan lansere kundeutbytte, så har stor nok grunnfondskapital til det. Så vi er litt i pole position, vi har Bulla Bank som er utrolig spennende, og det som skjer er jo at når du får til en dynamikk og en følelse av å være på vinnerlaget, så er du også superattraktiv i forhold til å tiltrekke deg de beste folkene.